Jeg hørte ikke helt hva Ingrid sa når hun introduserte meg nå, men jeg heter i hvert fall Anette. Hei, alle som sitter her. Hei til de som eventuelt måtte følge den live-sendingen som vi har. Jeg er stipendiat, som det heter, på Høgskolen i Sørøst-Norge. Og det betyr at jeg skriver doktorgrad. Og den doktorgraden handler jo da, som Ingrid sikkert sa, om digital litteratur og nærmere bestemt digital litteratur i form av litterære apper. Og siden jeg da har fått lov å være forskerstemmen her i dag, så tenkte jeg at jeg skulle pepre dere med tunge teorier og metodiske overveininger. Neida. Eller litt. Men det som er at jeg tenker, mange av dere vet kanskje at teori er veldig spennende. De som ikke vet det, håper jeg vet det etter en snau time nå. Ja. Før jeg begynner på teorien min, så tenkte jeg at jeg skulle prøve å ta dere med inn i opplevelsen litt. Fordi jeg vet ikke hvor mange av dere som har noen anelse om hva slags tekster jeg egentlig snakker om. Så jeg har lyst til å vise dem fram litt først. Før vi, hva skal jeg si, setter i gang med den tunge teorien som jeg har lovet dere. Vi kommer dit altså. I den appen her så kan jeg velge å ha en fortellerstemme på, eller så kan jeg velge å lese selv. Jeg tenkte at siden vi var her samlet i dag sammen, så kunne jeg lese litt grann høyt for dere, for det hadde vært litt hyggelig. Den begynner sånn. Den heter Vuvu & Co. Den er dansk, da, så jeg kommer til å simultan oversette fra dansk nå, for jeg er ikke så god på muntlig dansk. Det er den kaldeste vinteren på 2000 år. Hele skogen er frosset til. Trærne ligner store istapper, og solen er en blek tallerken over skyene. Det eneste stedet i skogen hvor det er lunt og koselig, er i det lille røde huset. Det er du visst ikke den eneste som syns. Det er tent opp i peisen, og det lukter deilig av ved og røyk i stua. I dag er du alene hjemme. Så er liksom poenget. Man kan løfte nettbrettet sitt opp, og så kommer man inn i det miljøet som verbalteksten beskriver. Her er det sånn lyd fra grammofonen. Vi har behov for hjelp! Fyr på peisen i stua. Du skal kikke bak deg! Skal jeg kikke bak meg, snarere? Sitter det, står det med en liten raring der, utenfor vinduet. Lukas inn! Og vil inn. Ja, ja, ja. Masefælt. Og så må jeg finne en nøkkel, og den vet jeg hvor er da, for at jeg har sett den før. Det! Lukas inn nøkkelen! Så... Juhu! Tusen takk! Jeg lever meg veldig inn i dette her, ja. Nå kommer de inn. Det er litt sånn, som Per Ragnar også påpekte, det er litt rare farger og noe her nå, på grunn av projektoren, tror jeg. Men det får vi bare leve med. Her ser dere i hvert fall at det kommer en gjeng med sånne kule venner. Og så kan vi trykke på dem. Sånn. Det er så mørkt der hjemme hos oss. Kikk ned og les min historie. Det er så mørkt. Kikk ned og les min historie. Du kan liksom velge hvilken av de kapitlene du vil lese først og sist. Det kan du bestemme selv da. Så kommer man igjen til mer sånn tradisjonell verbal tekst. Da kan du lese en relativt lang historie da, om hver av disse vesenene. Og den her handler om storm og snølyktemarken. Og storm, det var han lille blå som jeg trykte på, som snakket til meg. Historien om Storm, den handler om at han og familien hans er fryktelig mørkredde. Og så pleier de å samle ildfluer i noen lykter om sommeren, som de sparer til vinteren, for å ha lys på vinteren. Og så har det seg sånn at alle de ildfluene har rømt. Så de er kjemperedde, helt forferdelig. Vi må hjelpe dem med å skaffe lys. Når vi da har lest den historien, later som vi har gjort det ennå, så kan vi gå ut og besøke Storm, der han bor. Og her er familien hans, ikke sant? Og de sitter og det er forferdelig. De har det veldig trist. Det er ganske mørkt her ute.
Der er huset som vi kom fra. Og så får vi da. Jeg er så bange for mørket. Kan du finde min snelygte og sætte den hen over noget gult? Så kan du tænde vores lygter med den. Ja. Han er veldig redd for mørket, sier han. Kan du finne lykta mi, sette den over noe gult og fylle den med lys? Så må jeg finne noe gult da. Jeg vet ikke om den kan oppfatte noe gult på gulvet her, kanskje. Nei. Det må jo være noen som har noe gult på seg. Det ser egentlig litt gul ut i det lyset som jeg ser herfra. Der er noe gult. Sånn. Så fyller jeg opp lykta. Tusen takk. Og da blir de så glad. Se her, så tenner lyktene seg i skogen. Kommer det kanskje mer lys etter hvert, sånn? Ja. Tusen takk. Nu kan vi nemlig ha en sjov bilde av dans tango alle sammen. Kan de danse tango? Ja, de elsker å danse tango, da. Det er en del av historien. For en lykke. Men det som jeg kan gjøre, ikke sant? Når jeg går ut i de landskapene, er det sånn, kikk meg rundt. Hva er det egentlig her ute? Hva er det oppi her? Er det noe kan vi... Nei, men... Det var en liten fyr. Og så, når jeg da har sett meg lei på det, så kan jeg gå tilbake til det lille røde huset igjen. Ganske sånne spørsmål som jeg... stille meg når jeg ser på sånne tekster, det kan være hva gjør sånne interaktive oppgaver med opplevelsen av teksten? For det er sånn at alle de her små figurene har et eller annet problem som da leseren må hjelpe til å løse, og det må man da gjøre ved å, ja, som her, fylle opp en lykt med gul farge, eller man må riste i iPaden, eller man må rope inn i den. Og hva gjør det med leseren? Hva gjør det med den individuelle leseropplevelsen at vi hjelper disse figurene, at de figurene snakker med oss, og at vi kan gå inn i de landskapene og kikke oss rundt da. Og hva gjør det jo for eksempel at vi kan velge hvilket kapittel vi vil lese først og sist? Og finnes det jo mange sånne digitale tekster hvor du kan velge mye mer hvilken retning du vil gå i enn akkurat hvilket kapittel som kommer når. Men det er man har ganske mange muligheter når man presenterer tekst i et sånt digitalt medium. Da. Jeg har veldig lyst til å vise litt for ulike tekster. Den forrige er jo en tekst for barn i utgangspunktet. Jeg synes den er ganske morsom, men den er vel egentlig laget for barn. Dette er en ungdomsapp. Og den heter Taus, og den er også dansk. Og den handler om en gutt som heter Taus. Han har mistet tvillingbroren sin. Familien hans har bodd, de har bodd i Danmark, de har bodd i Norge, og nå har de nettopp flyttet til Japan. Taus, han savner broren sin veldig, og han har nok problemer med å la denne sorgen gi slipp. Så det handler om en slags mental reise, litt sånn kamp med indre krefter. Tror jeg, i hvert fall. Når vi begynner å lese her nå, så er det litt sånn... Du kjenner ikke akkurat at du tar på papir, for det gjør du ikke. Du kjenner ikke lukten av papir heller. Men det er vel relativt tydelig at det er det denne teksten prøver å etterligne. Papir. Og jeg blar og blar. Som dere skjønner, så var det et ganske kort resumé jeg kom i sted. Det er ganske mye som skjer i denne. Her, plutselig, parallelt med at hovedpersonens mentale tilstand er i ferd med å gå i oppløsning, så går liksom verbalspråket også i oppløsning. Ordene begynner å dette ned på skjermen. Og så kan vi jo prøve å lese her, da. Prøve å lese det verbalspråket som står, altså orda. Men det er litt utfordrende. Vi kan prøve å flytte på det, men det bare spretter rundt. Så du kan si at måten vi leser ord på utfordres. Kan vi bare bla litt videre? Her kommer det farge for første gang. Kommer det frosk?
hoppa upp på ryggen min, sier han. Din bror väntar på dig på skräckens berg. Jag hoppade att någon skulle vakna lite av den lyden, det så att det var någon som gjorde. Det är här först kommer ljud för första gång in i den historien. Först massa verbalspråk och så kommer tar det visuella mer och mer över och så plötsligt här kommer ljud och från nu så är det visuella och ljudbilden som dominerar i den appen. Och det har ganska det har ganska sån starka visuella intryck efter vart. Jag tror faktiskt den har sån 12 års gränsmärkning i App Store. Kan säga att efter vart så förändrar uttrycket sig ganska mycket. Vi ska snacka mer om det efterpå. Jag tycker om det lilla märket till exempel den frosken, han hoppade genom ett vindu. Och från då så är det liksom detta här den mentala världen eller den fantasivärlden som dominerar och där finns det troll och det finns drager och många andra ting. Det är liksom typisk hvis vi ska börja snacka genre då. Genretreck från fantasylitteraturen till exempel. Du har säkert läst Narnia och såna böcker. De måste liksom alltid genom ett eller annat, ett skap eller en eller annan portal för att komma in i den här världen i de skal inn i. Og sånn er det her også, når frosken hopper med hovedpersonen på ryggen inn gjennom et vindu, og så er vi i gang. Jeg har lyst til å vise dere et eksempel til. Det er en digital tegneserie. Den er norsk. Det er en som heter Fredrik Rysjedal som har laget den. Og jeg har lyst til å vise den på en litt annen måte enn jeg har vist de andre. Jeg skal forklare hvorfor. Denne her, det er en digital tegneserie som sagt, den er ikke laget noe spesielt for hverken barn eller ungdom, og det synes jeg også er litt interessant, bare for at jeg tror at sånne type tekster også kan ha et interessant uttrykk for alle aldre, også voksne. Den handler om en som prøver å finne ut mer om morfaren sin, som var krigsseiler under 2. verdenskrig. Og så prøver han å finne ut av det her, han snakker med tanta si, planlegger å snakke med mora si, så finner han liksom ut at det, egentlig, når han snakker med tanta si, så lærer han mer om tanta enn han gjør om morfaren. Og så begynner han å komme på at kanskje jeg kan lære litt mer om mamma hvis jeg snakker med mamma. Men hun dør da, på veien. Så man sitter igjen med ganske mange sånne spørsmål om familiære forhold og kommunikasjon og sånne ting. Men grunnen til at jeg hadde lyst til å vise den appen på den måten her, er at jeg har lyst til å vise at han har valgt en annen måte å bla på. Alt kan ha betydning for leseropplevelsen, tenker jeg, når vi leser tekster. Og særlig sånne tekster som dette, kanskje. Det har også noe med leserytme å gjøre. Jeg skal ikke gå så mye inn på rytme her nå, for det hadde blitt et helt annet foredrag, et veldig langt et. Men det har noe med takten vi leser på også å gjøre. Jeg vet ikke om dere har merket det, når jeg sto i stedet og liksom skulle bla i den boka. Bla, bla, bla. Og så har de liksom imitert en sånn bokblading, tror jeg, når de har lagt opp det at det er den bevegelsen vi skal gjøre. I den appen her så har de som har laget den valgt at man skal swipe med tommelen i stedet. Og jeg opplever det som en mye mer, altså en bevegelse med mye mindre motstand. Og en bevegelse som jeg gjør mye mer når jeg pleier å interagere med sånne brett eller telefoner og sånn, for at hvis du scroller på Facebook eller Insta eller hvor som helst, leser en nettavis, så bruker du tommelen på den måten. Så du merker nesten ikke at du gjør det. Men så har de også lagt inn noen sånne episoder hvor man skal bruke lange tommelsveip, og da må du plutselig konsentrere deg på det du gjør. Og så merker du plutselig at jo, jeg sitter faktisk og interagerer med dette brettet, og så begynner du å legge merke til hva som skjer der på det tidspunktet når du begynner å gjøre det. Nå skal jeg bare... Så det er grunnen til at jeg rett og slett har filmet det da.
Og dere kan jo legge merke til at musikken her, den glir liksom over i oppslagene. Teksten, altså verbalteksten, orda, de endrer seg ganske sånn kraft og hardt. Og bildene også har en sånn mer sånn, ja, krass eller abrupt måte å bytte på, mens musikken glir liksom hele tiden over i oppslaget. Den går jo i loop, ikke sant? Men poenget mitt er at jeg tror det gjør en god del med hvordan vi opplever den teksten som en helhet. At den musikken går over og ikke stopper med de andre oppslagene. Veksler. Så kan dere jo legge merke til at det er en helt annen strek og et helt annet uttrykk selvfølgelig i denne appen enn i de andre. Det er sånn, man kan jo oppfatte det som enklere streker, men det betyr jo selvfølgelig ikke at man hverken føler å oppleve mindre eller at det er mindre potensial for tolkning i denne enn i de andre. Så til den teorien som jeg lovte dere. Hvilket grenseland? Det har vært snakk om mye om grenser og sånn her nå, og jeg vet at mange synes det er kjedelig å snakke om sjanger og sånn, men jeg får, hvis jeg skriver tekster og sånn og får tilbakemelding på den, så får jeg alltid sånn, du har ikke definert disse tekstene godt nok. Du har ikke definert hva de er for noe. Hva er de? Hva har de til felles? Og jeg sliter jo litt med å svare på det noen ganger selv. Jeg vet ikke om noen av dere noen gang har hørt ordet bildebok-app. For det har en viss posisjon, i hvert fall i feltet, da, forskningsfeltet. Elise Seip-Tennesen, det er en forsker som har skrevet mye om bildebok-apper, og hun sier at det er en betegnelse som brukes av forlagene og også av forskere om bildebøker som framføres i et digitalt medium med interaktiv berøringsskjerm, nettbrett eller smarttelefon. Det er en fin definisjon på bildebok-apper, synes jeg. Men det favner liksom ikke de tekstene jeg jobber med, fordi de for eksempel kan være digitale tegneserier eller illustrerte romaner. De kan være narrative spill. Alt ettersom hva de som har laget dem kaller dem for noe. Eller hva jeg måtte ønske å kalle dem. Og derfor så synes jeg definisjonen er for snevert for det jeg holder på med. Og det de tekstene jeg holder på med har til felles er at de er narrative. Det, at de er fortellende, forteller en historie. De har visse litterære kvaliteter, som jeg ikke helt har definert enda. Og at, at de da fremføres på et brett med en berøringsskjerm. Da. Hans Christian Rustad, han sier, digital litteratur, det er litteratur produsert av forfattere som utnytter den digitale teknologien i produksjons-, distribusjons- og resepsjonsprosessen. Og jeg mener at disse appene er en sånn underkategori av digital litteratur. Og jeg er egentlig mest opptatt av resepsjonsprosessen, altså resepsjon, den som tar imot, så det, altså den som leser da, den sjuende og sist, hva det har å si for dem. Og da kommer vi til det teoretiske utgangspunktet. Jeg kommer egentlig fra litteraturvitenskap, altså jeg tok en mastergrad i litteraturstudier for noe som begynner å bli ganske lenge siden, og jeg skrev om tysk 1800-tallslitteratur. Det var omtrent på samme tid jeg skrev den mastergraden som de tekstene kom fra. Men så forskningsinteresse kan jo forandre seg i løpet av årene, det kan de. Men det er liksom viktig å si hvor man kommer fra, hva man egentlig kan. Da. Så vet dere det. Det er ikke noe hemmelighet. Og den ene teoretiske inngangen jeg har valgt, det er en litteraturteoretisk inngang. Kalles for teori om estetisk respons, bruker mye den tyske teoretikeren Wolfgang Iser. Ja, altså, resepsjonsteorier, for det er flere av dem, de representerte egentlig et skifte fra at man skulle lete etter en skjult forfatterintensjon i teksten. De sa sånn, har dere forresten noen gang hatt en lærer som sier, hva vil forfatteren med dette? Ja, hva er forfatterens intensjon med denne teksten? Er det noe budskap? Resepsjonsteoriene sier hvorfor i alle dager kan man legge inn et skjult budskap i teksten. Hvis man har et budskap, så kan man bare skrive det. Ferdig med det.
Nej, och så och så vill de heller då se på vad som sker med läsaren när läsaren läser texten. Texten blir till i det den blir läst i följgiser. Så det handlar om det är ett perspektivskifte från sån vad menar författaren med detta till hur upplever vi att läsa denna texten. Finns det selvfølgelig teorier som ser på tekster som noe helt objektivt, som vi kan studere helt uten å ta hensyn til den som leser. Og sånn ser ikke jeg på det da, her. Denne teorien til Iser den handler om flere ting, men den handler også om hvordan leseropplevelser er ulike. Jeg vet ikke om noen av dere for eksempel har sett en filmatisering av en roman som dere har lest. Var det akkurat sånn som dere hadde tenkt? Nei. Nå er det jo mange hensyn du må ta da, ikke sant, hvis du skal lage en film. Men jeg tror at litt av grunnen er at vi leser ulikt. Vi ser for oss forskjellige ting inni hodet når vi leser. Vi gjenskaper andre inntrykk. Jeg leser ikke en roman på samme måte som det du gjør det. Og det har litt med mine forutsetninger som leser å gjøre, hva jeg har erfart tidligere i livet, hva jeg har lest tidligere i livet. Og så har det litt med hvilket potensial for tolkning som ligger i teksten. Og Iser sier at gjennom hver fiksjonstekst så finnes det tomrom. Og det er når sammenhenger ikke sies eksplisitt, når ikke alt er helt nøyaktig beskrevet, så må vi dikte med. Leseren må bruke fantasien sin og dikte med og skape bildene og skape sanseinntrykket selv. Da. Forestille seg dem. Ja. Og det synes jo jeg er ganske interessant, og jeg synes nettopp det å se etter sånne tomrom kan si oss noe om tolkningspotensialet i tekster. Wolfgang Iser, han var opptatt av rent verbalspråklige tekster, altså ord på papir, skrevet for voksne, skjønnlitteratur. Så det å dra disse teoriene inn i de tekstene, hva jeg kaller det tekster, da. Jeg jobber med et veldig utvidet tekstbegrep, som jeg jobber med, det er å dra det litt langt. Altså. Så det får stå for min egen regning. Så hvis det er noe som skurrer, så får dere heller skylde det på meg enn på han, stakkars Wolfgang Iser. Men dessuten så synes jeg ikke heller at dette er nok når jeg jobber med de tekstene som jeg jobber med, og bruke en litteraturvitenskapelig inngang, fordi tekstene består av så mye mer. Og da har jeg gått til noe som kalles multimodal sosialsemantikk. Det høres sånn veldig mystisk ut. Det er ikke så mystisk som det høres ut, men det handler om meningspotensial, å finne meningspotensial i ulike modaliteter, som de kaller det, og en modalitet, det er en sosialt skapt og kulturelt gitt system for meningsskaping. Det høres veldig fint ut, men det handler om at i disse tekstene så er det for eksempel muntlig verbalspråk, skriftlig verbalspråk, det er bilder, det er levende bilder, det er bakgrunnslyd, det er musikk, ikke sant? Flere modaliteter, flere systemer for å skape mening. Ja. Det er min inngang. Så tenkte jeg at jeg skulle ta dere med på en liten sånn jakt etter tomrom og tolkningspotensial i digital litteratur. Og det har litt med det å gjøre at jeg av og til møter noen fordommer som sier at hvis du legger på flere modaliteter, så innsnevrer du tolkningsrommet. Da er det ikke noe igjen, liksom. Når du leser en bok, en trykt bok på papir, så får du ikke lyd med på kjøpet. Den må du tenke deg til selv. Du får ikke interaktivitet, altså du får mange ting du ikke får. Noen bøker så får du ikke bilder heller. Du må liksom se for deg alt selv. Og da sier de at da innsnevrer du tolkningspotensialet. Det er jo ikke jeg så sikker på. Jeg tenker vel heller at det finnes et annet tolkningspotensial i de tekstene. Og for å gå på denne lille jakten, så tenkte jeg at det jeg har gjort er å ta skjermdumper fra de appene, så dere skal slippe å se at jeg driver og orienterer meg rundt i appene for å prøve å finne igjen de eksemplene. Og det innsnevrer jo opplevelsen litt for dere, men det er en slags effektivisering av denne presentasjonen at jeg har gjort det. Igjen, fargene og strekene er litt sånn
ikke helt sånn som de egentlig er. Men dette her var jo fra den første første appen som vi så på, Vuvuzela. Jeg tenker jo at det skaper rom for meddiktning, at vi kan gå inn i disse rommene og kikke. Hva det her? At man kan gå ut i utlandskapet og se hva det er. Så det jo noe med hvordan disse figurene ser ut. Han til venstre der, for eksempel, ser kanskje ut som en kombinasjon av en sommerfugl og en gris, eller hvorfor ser han sånn ut? Får ikke noen forklaring på det. Det må vi eventuelt tenke oss det selv. Har det noe med egenskapen å gjøre? Jeg vet ikke. Og i disse verbalspråklige fortellingene som kommer om hver figur, så blir vi presentert for en rekke problemer som de har, og at disse problemene skal være relevante for de figurene er også noe som vi selv må tenke oss til. Vi kan også for eksempel legge merke til at de figurene er i farger og rommet er i svart-hvit. Det som jeg synes er litt interessant er at når man leser den appen, så de jeg har lest med, for eksempel den 4. klasse, de oppfatter det som veldig sånn koselig inne, ikke sant? Og så er det kaldt ute. Og det kunne man jo ha uttrykt med farger hvis man ville, altså hatt litt farger inne, men det har de valgt å ikke gjøre. Så det som skaper den stemningen av varme inne er, tror jeg, da, i hvert fall for meg, i større grad gramofon, musikken og knittringen på peisen, ikke sant? Og ute så uler jo vinden. Det er liksom kaldt ute. Og så er det jo noe med at de fleste av oss har vel erfart at det er varmere inne enn ute om vinteren. Utelandskapene er litt forskjellige. Det er vanskelig for dere å se dem nå, for de er så hvite. Men det er den kaldeste vinteren på 2000 år, så det er ganske mye snø. Og i den første eksempelet jeg viste dere, så var det mørkt. Det var jo liksom poenget i historien at det var mørkt, at det skulle bli lyst. Her er det, i disse landskapene er det lyst. Det til høyre skiller seg litt ut, for det er et sånt havlandskap, sjølandskap. Trærne har ulikt uttrykk i ulike stedene i skogen og kan få oss til å tenke på både ulike steder og få oss til å føle ulike ting. Og det samme gjør det at det er ulike lydbilder på alle de forskjellige stedene i skogen. Og lydbildet forandrer seg også. For eksempel disse her små blå som fikk lys i lyktene sine. Når de begynner å danse tango, så får vi en helt annen musikk, ikke sant? Og da får vi også en helt annen stemning der ute. Og så er det masse detaljer i disse landskapene som vi kan dikte med på. Da. Det er nesten umulig å se om det sitter en liten fyr ved siden av det treet til venstre. Det ser litt ut som en katt og litt ut som en mann, jeg er ikke sikker. Og treet har også et ansikt, og også trærne forandrer seg da, ettersom stemningen hos de ulike figurene forandrer seg, da, at man har gjort oppgavene sånn. Her har jeg tatt med, her ser man mot det røde huset, har jeg tatt egentlig mest med på grunn av den der lille elefanten, som dukker opp i hvert eneste landskap hvis vi leter godt. Hva han gjør der, det aner vi ikke, men vi kan jo lage en liten historie selv hvis vi har lyst. Det er veldig masse man kunne kommentert, og jeg har jo ikke tid til det, og det synes dere sikkert hadde blitt veldig kjedelig også. Så jeg haster videre til den Taus, den ungdomsromanen, om han som mistet tvillingbroren sin. Nå ser dere veldig mye mindre enn det jeg gjør her, for det er ganske mye, men det går i sånne grå farger. Men det som skjer her er at Taus, han står og spiller i tverrfløyte. Faren hans har en jobbtilstelling, og har presset Taus til å spille fløyte, for det er han veldig flink til. Også en Carl Nielsen melodi skal han spille. Han har presset han til å spille der. Dette oppslaget bladde jeg veldig fort forbi i sted. Men det som er at mediet hadde hatt alle muligheter til å gjenskape et realistisk lydbilde her. Det er ikke noe problem å legge på fløyte, lyd eller støy fra festdeltakerne eller tilstillingsdeltakerne. Men det har de ikke gjort, det er helt stille. Så da må vi jo forestille oss den lyden selv eventuelt. Og jeg tror at det nesten kan gi lyden mer tyngde enn hvis man hadde prøvd å gjenskape et realistisk lydbilde. Og i tillegg så er det jo noe med at Taus her på dette
stadie i teksten i ferd med å gå inn i seg selv. Det kan hende at han ikke klarer å skjelne lydene helt fra hverandre selv heller, at det det som meningen. Og så står det litt her, dere kan ikke se alt, men det kommer sånne animasjoner inn, sånn, kom bror, står det, kom bror, en sjanse for å bli hørt, karpefinner slår klaveret an. Sier ingenting om hvem som sier dette her, relativt kryptisk er det også, så er det rom for tolkning her, synes dere, eller? Ja, ja, nikke litt, det er bra. Når han kommer inn i denne fantasiverdenen sin, la oss kalle det det i hvert fall, så er det masse troll og drager, og det er ganske sterke visuelle inntrykk som man som leser får, opplevelser, og mye, det er synd dere ikke kan høre lyd akkurat nå, fordi det er sånn veldig urovekkende lydbilde hele veien. Man kan nesten bli litt sliten av det. Og her er det da et troll som har fanget Taos. Det er hånda til trollet der oppe, den røde. Han har dandert lille Taos som en liten sushi-bit, som han er i ferd med å spise, eller har lyst til å spise. Det som skjer her er at først så har han et S i ærmet, holdt jeg på å si et S i hånda, et spillkort. Så rister han på hånda, sånn som tryllekunstnere gjør, og så blir det til bilder, fotografier, som da jeg tolker at det er fotografier fra Taos sin fortid. Han har bodd i Norge blant annet, og det kan se litt ut som Norge på landskapene, og der døde også broren. Og det jeg tenker da, er at kanskje det er altså esse som de onde kreftene, trollene og dragene og disse her, har i spillet mot Taos, er at fortiden trekker på han. At liksom fortiden er det som holder han igjen. Og jeg synes også at de fotografiene har et skinn av virkelighet mot den fantasiverden. Og det er akkurat som at det er fortiden som da er virkelig for Taos. Men det er jo min tolkning, og man må jo fylle fryktelig mange tomrom for å lese det som jeg så nå ut fra den. Dette bildet. Det er ikke så mange interaktive oppgaver i den appen, men det er noen få. Og her, for eksempel, det er helt på slutten, så står en sånn kamp mot en drage da, veldig sentralt. Og da er det leseren selv som må trykke på den tanna der, for å igangsette den bevegelsen som dreper den dragen. Og jeg tror at det kan gjøre noe med opplevelsen av teksten, at du selv må sette i gang den bevegelsen. Du blir som en slags det er som medvirkning til drap på dragen. Du er liksom den som setter handlingen i gang. Og det dermed kan gjøre at du får et annet inntrykk av det, av handlingen. Så er det sånn at det finnes mye fluer i denne appen, veldig mye fluer. Det kan være lyd, summing, bakgrunnslyd. Det kan også være visuelt uttrykte fluer, som kan være store fluer med klær på. Små fluer, det kan være en og en flue, de kan komme i flokk. De er aldri kommentert, vi vet egentlig ikke hvorfor de fluene er der. Men for meg i hvert fall så skaper det en sånn veldig uro. Og en fluer, de symboliserer ofte død, sykdom, fordervelse. Det er ikke noe positivt, i hvert fall sånn for meg da, når jeg tenker på fluer. Og så lydene gjør at den summingen er litt sånn at den skurrer i øret, for et sånn dårlig vibber, rett og slett. Og det er også en sånn et rom for tolkning, da, kan du si. Nå er vi helt på slutten av den fortellingen. Det ser ikke dere, men her er det litt sånn rosa farge. Der som skriften står, så er det sånn rosa farge bak. Så det som skjer er jo at Taos dreper denne dragen, og så kommer han tilbake igjen, og så virker det som det er ganske fint. Vi får nesten ikke vite noen ting om hva som skjer med Taos etterpå. Det må vi eventuelt finne på selv. Dikte med. Men det vi får er et sånn oppslag hvor det står «I kirsebærblomstenes skygge er ingen helt fremmed». Så tenker jeg at farger nå kan jo liksom tyde på at dette er veldig at det er idyllisk da, i motsetning til det mosegrønn og rød som er i den fantasiverden som kanskje er mer sånn død og blod og mugg og ja, sånne ting. Men så kommer det da to små fluer. Jeg vet ikke om dere ser det. De kommer liksom over skjermen.
som en sånn et uromoment. De fortsetter i neste oppslag, og så går det over i svart, og så er den ferdig. Så tenker at så klart skaper det tolkningsrom at Taus eller at han kommer tilbake og at vi ikke vet egentlig hva som skjer annet enn at ingen er fremmed i kirsebærblomstens skygge. Men også det at de der fluene kommer skaper en sånn sånn følelse av uro, at ikke alt likevel er idyll. Nå trykker jeg litt sånn rundt omkring, for at jeg må se litt på notatene mine. Poenget er at det kanskje egentlig handler om en sorgprosess som har tatt tak i Taus, fordi han er har veldig vondt for å gi slipp på broren sin. Og jeg tenker at dette her med at de fluene kommer inn på slutten, kanskje også handler litt om det at når vi har opplevd et stort tap, så kan vi oppleve også en slags dårlig samvittighet når vi opplever gode ting. Og han Taus gjør det for han møter en jente og sånt på veien. Og at den følelsen kanskje alltid vil være der med disse små fluene som kommer inn og forstyrrer. Men jeg tror også den historien om trollet og dragene viser at det er om å gjøre for Taus å velge livet og prøve å holde seg på den siden og ikke gå helt grunne i fortiden og det som skjedde med broren hans. Da. Men det er min tolkning. Det er tolkningsrom. Jeg skal si et par ord om nær, nærere, nærast til slutt. Da må vi over til han som skulle lete etter morfaren sin, eller opplysninger om morfaren, som var krigsseiler under 2. verdenskrig. Og han snakker, som sagt, med slektningene sine om dette her. Han snakker med tanta si, Tulli. Og så snakker han, og så planlegger han å snakke med mora si. Han rekker jo ikke å snakke med mor før hun dør om dette her. Og han sier jo før dette her skjer, så sier han, tenker jeg ikke meg om, så kjenner jeg ikke mor mi så godt heller. Så kan man jo lure på, hvorfor gjør han ikke det? Og så kan man jo, i hvert fall gjør jeg det, trekke linje til sin eget liv, da. Kjenner jeg egentlig, godt kjenner egentlig foreldrene mine, jeg. Og så gleder han seg da til å gjennomføre den samtalen med mor om morfar. Og han rekker ikke det, men han rekker å snakke med tante Tulli. Hvor godt kjenner hun han egentlig? Jeg føler jeg har vært mer kjent med Tulli når vi prater om han. Og det er jo ganske fint. Jeg rekker ikke å si så fryktelig mye, men det jeg har lyst til å si er at det her får leseren til å reflektere over hvordan man omgås andre. Og hvordan man kommuniserer med andre. Det handler om nære relasjoner, og hvor godt man egentlig kjenner sine nærmeste, og familien sin. Sånn at, og det er interessant, for det er i hvert fall det jeg sitter igjen med når jeg har lest den appen, enda den bruker masse oppslag på å vise 2. verdenskrig, og krigsskip fra Tyskland, tyske krigsskip, og morfarens krigsskip. Så jeg tror det finnes eller det finnes mange tolkningsrom her, det finnes mange spørsmål man kan dikte med på, og det finnes også det finnes tomrom, men det finnes også ansporinger da, til annen tankevirksomhet hos leseren, som kan kjenne seg igjen i den historien. Da skal jeg prøve meg på en liten oppsummering. Jeg tror ikke det går an å si, det kommer kanskje ikke noe overraskelse, men jeg tror ikke det går an å si at noen type tekster har større eller mindre tolkningspotensial enn andre. At ord på papir nødvendigvis har et mindre tolkningspotensial enn tekster med flere modaliteter. Men jeg tror det går an å argumentere for at det finnes et annet tolkningspotensial. At det kanskje finnes tomrom mellom modaliteter. Og så var sammenhengen med at hovedpersonen spiller fløyte, men det kommer ingen lyd. Ja, det finnes tomrom
også selvfølgelig innad i den enkelte modalitet. Det som jeg synes er spennende med disse tekstene, det er at det handler jo ikke om modalitetene hver for seg, men det handler om den helheten det skaper, som er noe helt annet enn det delene er. Og man kan godt liksom sitte og analysere hver enkelt modalitet, men det sier, og det kan hjelpe oss å forstå helheten, men helheten er noe annet. Og på den måten så er disse tekstene ganske kompliserte, og mangefasetterte, og spennende å jobbe med. Men så tror jeg også at tekster har noe grunnleggende til felles. Både sånne tekster som vi leser på papir, og sånne her digitale tekster, eller hva som helst, at det er leseren selv som må skape sammenhengene. Det er vi som må gjenskape den historien i hodet vårt for å få en opplevelse av den teksten, for å gjenskape sanseinntrykk og følelser inni oss når vi leser, og skape broene. Så det tror jeg er sånn grunnleggende for mange typer tekster. Og ikke bare de tradisjonelle skriftlige.